Hacerte trader. Har du en sånn bil, egentlig? Har du en sånn bil, altså? Har den broggeren som jeg tok fra de Facebook. Det var høygave. Serbia-folk. De der solar-folk er et takt ikke sant. At vi tar hovedveien forbi, eller? Kjører gjennom sånne busker uten at du dør, eller? Tror du? Tatt en. Bare kom deg ut, altså. Jeg har tatt en. Hvor ble det nå? Jeg har skutt en i bilen. Hvor er den henne? Rett foran meg. Foran bilen vår, eller? Nei, det kom en bil mot oss. Ja, hvor er du nå? Jeg hoppa av. Ja, konge. Hoppa du av? Ja, jeg ejecta når den bilen kom. Petja. Jeg kjørte videre og krasja. Ja, tar du bare bilen hans, da? Og kjører inn? Det der må jeg ta opp, for der skjønte jeg ingenting av. Petja, er det en av de her arme folka? Ja, jeg tror det. Ja. Jeg må fikse bilen. Ja, fy fader, det skjønte jeg heller.